Kan jeg by på noe kakao? Det her er som et spørsmålstegn. Så det hender at det er folk her. Et tøft landskap. Med ulv. Her har han gått igjen. Byggeplass. Hva ble dette? Dem, ja. Ja. Ut på tur. Da kommer løypemaskinen. Da blir det fine skiløp i morgen. Matisk! En fantastisk morgen. Så stille og rolig. Fuglene. Det var en deilig natt. Har ikke fryst i det hele tatt. Sovet så godt. Det lover bra. 2 soveposer sammen. Det var kjempebra. Jeg har jo en sånn kjempestor vintersovepose, men den veier 4,5 kilo. Så nå har jeg en dunsovepose som veier ca. 1 kilo, og en tynn syntetisk som veier også ca. 1 kilo. Så 2 kilo, det er bedre. Takk Herre for en deilig natt. Det er godt å stå opp. Føler seg opplagt. Jeg synes jeg hørte noen dyr på morgenen, men jeg var ikke sikker. Men det var det. Jeg har aldri gått over vane. Det er 2 stykker. Det var ikke langt unna campingplassen min. Så flott da, gitt.
Opp ned. Skogbrannfare. Det ble slepetur i stedet for skitur. Sånn går det når man skal prøve å unngå asfalt. Jeg måtte dra det opp en skråning. Det er ikke mye mer enn, hva kan det være, 30 meter opp. Det var seigt. Skrent, ja. Nemlig, det vet jeg vel. Utrolig vanskelig å dra opp pulken en skrent. Hei. Hei. Koselig å sitte på benken deres. Kan jeg by på noe kakao? Ikke? Ja, du da, kanskje. Litt moro må man ha. Min kone og mine barn, de mobber meg. De sier jeg lager ikke kakao. Jeg lager sølevann. Det går en hel sånn kakaopose oppi en hel termos hos meg. 1 liter. Da synes jeg den er god. Vann med smak. Jeg får passe meg at det ikke blir løpt ned. Midt i joggeløypa. Da kommer jeg ut på Festningsåsen i Bjørkelangen. Må krysse denne dalen. Utrolig hva et hjul fra en gammel barnevogn kan brukes til. Bråker litt da. Jeg fikk ordne den så den sluttet å bråke. Så flott. Slippe å ha denne knirkelyden hele tiden. Bjørkelangen skole har en buldrevegg. Hvor lang er den nå? Og en skatepark. Skal jeg prøve med pulken, kanskje? Katterufævel måsakula. Ok. Katterufævel måsakula. Det må jo være den som passer til den jeg nettopp gikk forbi. Der har den reima blitt slitt i stykker. Den har vært inntil hjulet hele tiden. Jeg har en til da. Det går kanskje ikke lange stunder, så er den slitt den også. Jeg har 2 ødelagte. Jeg har skjært et lite hakk under denne pulken, som den hviler i. Jeg kan prøve uten reim. Da er jeg gjennom Bjørkelangen. Festningsåsen, skolen og kirka og
Vinterfevel et eller annet. Det var det et langt navn. Og så har jeg kommet inn i skauen igjen, men her er jo skogsbilveien brøyta. Så det er pulk på hjul. Jeg gjør god framdrift. Det funker også uten den reima, faktisk. Nå skal det bli deilig å få på ski igjen. Gå litt på ski. Det er jo vintertur, tross alt. Der. Nå er jeg oppe. Den trekker meg bakover. Det er mye algespor. Overalt. Det er ikke så dumt å ha feller på, også i nedoverbakke. Da blir det litt mer kontrollert. Og i hvert fall oppoverbakken når jeg må tilbake og hente kamera. Ja, Alexander Gamme, som har konstruert skia. Som har gått Sørpolen på tvers. Jeg skal bare gå Norge på tvers. Det holder for meg, det. Det som er fint med vintertur, det er at man kan gå tvers over vann. Slippe å gå rundt alle bukter og ja, opp og ned. Går det bare rett fram. Jeg har hele skauen for meg selv. Det er andre snømann på turen i dag. Nei. Nå har jeg anlagt det som et vinterbål med 2 lag med litt tjukkere kabbe under. Den lyden fra skauen, den fuglen, magisk. Det er et kjempefint bål. Det går lynraskt å koke opp. Skikkelig fint bål i dag. Jeg tror chagateen er ferdig. De svarte klumper er jo ikke noe særlig å spise og tygge på.
Du får ta det litt forsiktig, så går det bra. Da er middagen servert. Meksikansk tomatsuppe med couscous. Denne maten den varmer dobbelt. For det første så er den skikkelig varm. Og for det andre så er den ganske sterk krydret. Nydelig turmat. Første gang jeg prøver couscous på tur. Utrolig lettvint. Bare helle på vann, la det stå. Og så slo jeg det opp i suppa til slutt. Tygge på noe, vet du. Det er godt. Liten tyggemotstand. De skiskoene mine, de er geniale. Du har en sånn ullfilt som innesko som du kan ta ut. Så den skal jeg ha med, de skal jeg ha i soveposen. Da fryser jeg ikke på beina. Kan man ta det ut og tørke det separat. Det er 10 minus nå på morgenen. Det var litt omstilling å krype ut av posen og ut i frisk luft. Jeg får begynne å fyre bålet da, så jeg klarer å snakke. Sitter her som et spørsmålstegn. Soloppgangstid. Det er flott. Det er en fin tid. Jeg får gå tilbake og passe på den kjelen min at ikke den velter. Blokker hele bålet. Ja, se her, ja. Begynner å stå litt skakt. Og koker, og koker. Da får vi ta den av.
staven til Gandalf, ja. Let there be light! Ringenes herre. Som ungdom så slukte jeg de bøkene, og så senere så kom jo filmene. Fantastisk historie. Jeg har ikke sånn fin Gandalf-lue, men jeg kan være han ene dvergen ifra Hobbiten. Den der pelslua som står rett ut. Sånn var det. Run, there orcs behind us! Så kommer Gandalf med tryllestaven sin og slår ned flokken med lyset fra staven sin. Tolkien som skrev bøkene, han levde jo i krigstida. Han og C.S. Lewis også. Begge to var kristne. Kampen mellom det gode og det onde, den foregår. Men i denne verden så kjempes den kampen også på et annet plan. Det kjempes inni oss. Det som binder oss, det er synd. Men Guds nåde i Jesus, det kan sette fri. Da går lyset opp som soloppgang i våre hjerter. Takk, Herre, for soloppgangen. Og takk for soloppgang i mitt hjerte. Ja, denne tryllestaven, den får stå her, til minne om slaget ved Korskjenna. Jeg får prøvd meg hardt med en gang. Jeg må frem og så utforske løypa og tråkke litt. Slå vekk noen kvister og noe greier. Kanskje skal jeg prøve å gå uten ski. Sånn. Da får vi se. Dette var bedre. Uten ski. Da har man litt bedre kontroll. Litt av et bæreverk. Jeg drar med meg. Åh, den skrenten her, den er heavy. Over det verste. Dette var tungt. Det blir nok en ende på denne bakken nå. Nå må jeg snart være på 300 høydemeter. Jeg har gått opp og opp i hele dag. Åh. Det må da finnes enklere vei enn dette. Men har man først begynt, så må man fullføre. Så det hender at det er folk her. Det er greit med snø her. Så fant jeg en sti. Den er ikke tegnet inn på kartet. Veldig takknemlig for det. Å gå tvers gjennom denne buskassa her, det hadde ikke vært noe stas. Det er hensikten med stien. Jaktfolk her.
Der var det ulvespor igjen. Jeg skulle gjerne undersøkt det litt mer, men den der pulken, den drar meg bakover. Jeg får bare komme meg opp den bakken. Bom er det også. Bomstasjon. Jeg lurer på hvem som tar inn betaling for den der. Nei, den bommen, den blir bare overkjørt. Jeg vil ikke betale for dette her. Her har han gått igjen. Hvor han nede der? Han stoppet opp. Der var han. Her. Det er nok ikke fra i dag. Altså inne i skauen. Det var heftig terreng å gå i. Mye opp og ned. Og over noen myrer og småvann. Det er jo enkelt da. Tøft landskap. Det har snev av villmark over seg. Med ulv. Er det en ny måte å anplante grantrær? Den kom nok derfra. Den står pent denne. Her ved det stilige tre opp ned i snøen. Replanta grantre har jeg endelig nått toppen. Men det var flere på vei oppover, så var det flere trær som jeg måtte over. Så jeg får ta det forsiktig nedover her. Det var som frykta. Oi. Det blir ikke noe fin nedfart i hvert fall. Da har jeg lagt de røffe fjellene bak meg. Men her forløper de fleste dalene nord-sør. Og jeg skal vestover. Så selv om jeg er nede i en dal nå, så må jeg opp igjen. Jeg trekker tilbake det jeg sa om de røffe fjellene. Det er ikke fjell i Aurskog. Det er koller. Det er åser. Det er ikke fjell sånn som på Vestlandet. Nå ble det jul igjen. Juling. Jeg mistet solbrillene mine et eller annet sted i dag. Det er flere som har mistet brillene sine. Åh, kjære folk. Ja, det var ikke noe for meg. Det var noen flotte skyer. Jeg nærmer meg målet i dag. Løkenåsen. Her står det Valtjern. Jeg må i hvert fall over Valtjern. En av byggelederne i Obos-Plågatene som jeg jobber sammen med, han lager snø her på Fett skistadion. Han synes sikkert det er fint at jeg har vært der. Kanskje kjører han opp løypene. Bruker jeg løypene hans nå.
Da har jeg nådd målet mitt for i dag også. I dag har jeg ikke fått noe gratis. Det har vært slitsomt. Men nå er jeg fremme. Huset jeg skal snekere på. Jeg rakk å sette inn vinduet og noen dører før jeg tok meg en uke fri. Nå er jeg her, og så vurderer jeg egentlig om jeg skal sove ved brakka. Ikke inne. Jeg har fått god utevarme nå, så det vil jeg ikke ødelegge. Men jeg kan sove under det taket der ved brakka. Sette skoene i tørkeskapet. Her var det varmt. Det er helt umulig å være inne i brakka. For å ete så måtte jeg gå ut. Det var så varmt, jeg orker ikke. Så da blir det tørkeklær, koke vann, ellers så er jeg ute. I dag er det cirka midt i. Da blir det en Snickers. I morgen blir det transportetappe. Må jeg komme meg forbi Lillestrøm opp til Skedsmokorset, og så skal jeg inn på Romeriksåsen. Da kan jeg gå på ski igjen. Så har jeg bært med meg makotten Jeg hadde den i denne pelslua. Men i natt når det var 10 kuldegrader, så var jeg litt bekymret, så jeg tok en liten vareopptelling. Det er noen som har overlevd, så det går bra. Kanskje må jeg gjøre som han Radagast på Hobbit-filmen. Han hadde et fuglereie under lua si. Sånn. Nå kommer han ikke til å fryse.